Og hva jobber dere med? Vi jobber begge med film. Jeg manusforfatter. Og jeg jobber I et ressurssenter for film. Hva synes dere om kvelden? Fantastisk. Jeg har visst hvem han har vært ganske lenge. Jeg har lest denne boken Rich Dad Poor Dad. Ja. Og det bare så utrolig kult at han stanger. Og ikke bare det han sier og lærer på, men noen måten han forteller på. Han veldig engasjerende, så vet vi, ja. Utrolig kult. Hva synes du? Ja, en veldig inspirerende kveld, altså. Det en utrolig fin mulighet til å komme hit. Og det at det så åpent at han faktisk kan være her. Det så virker han sykt. Vil dere anbefale det til andre? Absolutt. Ja, absolutt. Ikke gå glipp av det. Tusen takk. Ja.